RBK Fantasy, Rosenborg har tapt 3-0 mot Sarpsborg I Svein Målens debut som Rosenborg-trener. Det så klart et utrolig skuffende resultat, men samtidig så det så tidlig fortsatt at jeg klar på en måte å ok, det fortsatt tidlig, det her kan bare bli bedre. Så jeg tar ikke helt av, liksom. Jeg klarer å holde meg på jorda og tenke at, vet du hva, det her kan bare bli bedre. Så klart, det var utrolig skuffende, det var ingen bra fotballkamp I det hele tatt, men det mye nytt som skal på plass. Svein Målen har vært trener I Rosenborg I, litt over I uka, han tok jo over forrige fredag. Han har fått en kabine, 4-5 trening med laget, så klart det kommer til å ta litt lengre tid. Så klart, det kan ikke ta alt for lang tid, for da havner du plutselig veldig bakpå, men at det tar lengre tid enn en 4-5 treninger, ja, selvfølgelig gjør det, men jeg forventer at allerede neste her mot Ålesund så kommer det her til å se mye bedre ut, for de har fått det I telluka, pluss at de har liksom, nå har de liksom noe å se på, nå kan de se på denne Sarpsborg-kampen, hva var det de gjorde bra, hva var det de gjorde dårlig, fiks på det til neste kamp, øv på det som trengs å øves på, og så klart, det mye, det det meste, fordi at det som jeg sa, det fortsatt tidlig. Det masse nye installasjoner, formasjoner, spillere I nye posisjoner som ikke så vant med. Så klart det kommer til å ta tid, men jeg har trua på at det kommer til å gå etter hvert. Det har jeg absolutt. Så var det det som gjorde at vi tapt 3-0 I dag, at det var mye nytt? Ja, det kan hende. Det kan absolutt hende at vi rett og slett blir litt straffet for at det kanskje veldig mye nytt på en gang, men sånn blir det jo. Sånn blir det jo. Når vi har hatt en trener her nå som har spilt på en helt annen måte enn det vi vant med I Rosenborg, og som jeg og mange mener at Rosenborg skal være, liksom. Og når vi da så bytter tilbake til det, altså 4-3-3 og alt sånt der, selvfølgelig da det en stor endring. Det burde ikke ha vært en stor endring, fordi at det burde aldri ha vært 5-3-2 og den type fotball I Rosenborg, men det en helt annen diskusjon. Nå handler det om kampen her I dag, og det handler om hva vi nødt til å bli bedre på, og det som jeg sa, det egentlig alt, men jeg har trua på at vi kommer til å bli det, og det en ganske stor forskjell fra for eksempel den forrige treneren, at da var det veldig sånn, nei, jeg ser faktisk ikke at vi kommer til å bli noe bedre, men nå så ser jeg ganske klart og tydelig at vi kommer til å bli bedre. Jeg ikke redd for det I det hele tatt. Og det utrolig svagt I dag. Det stemmer ikke I dag. Vi får ikke til, spesielt I den, vi kan ta første gangen først da. Så klart, vi ligger under 3-0 til pause. Allerede der kampen tapt. Kampen egentlig tapt allerede på 2-0. Men det tendenser I første gangen. Det ikke så mye, men det tendenser. Det absolutt tendenser. Jeg ser et mønster. Jeg ser faktisk at de har øvd på noe. Men at det såpass så tidlig at de har ikke fått det ordentlig inn enda. Så det egentlig ikke så mye mer å si fra denne kampen her, annet enn at det tidlig. Selvfølgelig et utrolig skuffende resultat, men jeg har absolutt trua på at dette kommer til å bli mye bedre. En fin hyllest til Mike Jensen. Den var utrolig fin. Det var Tifo før kampen med Mike Jensen, dansk trønder Mike Jensen, så det var utrolig hyggelig, og Mike Jensen var på plass og kom ut I pausen og pratet litt om Rosenborg og seg selv og alt sånt der, så det var helt nydelig å se på. Jeg har på meg Mike Jensen skjorte, det gammel skjorte fra 2016, så helt fantastisk å se Mike Jensen igjen og se at han blir virkelig hyllet på Lerkendal. Det var fint å se. Litt kortere fancam her I dag, fordi det går snart tom for batteri på kamera, så det ble en litt kortere I dag, men det fortsatt tidlig. Ikke få panikk, det fortsatt tidlig, dette kommer til å bli bedre, vi må bare gi det litt mer tid, så kommer det til å sette etter hvert, det jeg helt sikker på. Så yes, men skuffende at vi tapt 3-0 selvfølgelig, men det kommer til å se mye bedre ut allerede mot Ålesund neste helg, det jeg helt sikker på.